Vi skal ha om norsk språkhistorie fra 1918 til 1938. Dette er oppgave to. Den er laget av Daniel, Mikkel, Simen og Mats. Innholdsfortegnelsen vår ser slik ut. Samfunnet i 1918 til 1938. 1930, Samnorsk Arbeiderparti. Viktige personer. Endringer i skolen og samfunnet. Bokmålets rettskrivning på 1900-tallet. 1938-reformen. Og til slutt skiller. Vi så i perioden 1918 til 1938 at jord- og skogsbruk minsket med over 60 %. Dette skjedde jevnt over gjennom tidene, og vi så nærmere andre verdenskrig at det ble enda mindre. Industri og håndverk kom opp, og det mer enn femdoblet helt til slutten av 1938. Og vi så at flere fabrikker kom opp etter den industrielle revolusjonen, spesielt pga. våpenhandelen som foregikk etter første verdenskrig, og som bygde seg opp mot andre verdenskrig. Vi så også en oppslutningsøkning hos Arbeiderpartiet, og det ble allerede i 1918 det største partiet og fortsatte å øke til det ble det aller største. Det vi fant ut her, er at vi nærmer oss en periode med mye urbanisering. Folk flyttet inn til byene. Samnorsk Arbeiderparti. Det norske Arbeiderpartiet hadde liten interesse i språkdebatten fram til 1930. Dette snudde da Halvdan Kvål kom til makten. Grunnen til at dette snudde, var at 1917-reformens valgfrie forandringer ikke fungerte i praksis. Dette var også grunnlaget for 1938-reformen. Nå skal jeg kort ta for meg de to viktige personer vi valgte ut. Halvdan Kaas var politiker, og han spilte en sentral rolle i både 1917-reformen og 1938-reformen. Det han klarte, var å snu Arbeiderpartiets syn på språkdebatten, og de fikk da et mer sosialistisk syn. Olaf Bull var en forfatter som skrev boken 'Mitt navn er Knapp', og den var den første boka som ble utgitt på både riksmål og dansk. Den ble først utgitt på bare riksmål i 1913, men så ble den også utgitt på dansk og riksmål igjen i 1919. Og etter 1917-reformen så vi at det ble mer vanlig å selge bøker i Danmark også, og da ble de oversatt både på riksmål og dansk. Skolen og samfunnet generelt gikk gjennom store endringer mot slutten av 1930-tallet. Riksmålet var blant annet ikke lenger obligatorisk, dette skjedde i 1920, og i flere skolemiljøer så har dette vært valgfritt tidligere. Vi så også at landsmålet har hatt fremvekst mellom 1915 og 1920, og det samnorske språket som kom fram, skapte også store debatter, ettersom mange var imot dette og like mange cirka var for. Målets rettskrivning på 1900-tallet. Språksituasjonen gjennom 1900-tallet var preget av språkregulering og stavningsreformer. Fem reformer på 1800-tallet gjorde at Norge sto til særstilling når det gjaldt språkstyring. Dette skyldtes vår historie, som har gitt oss to varianter av skriftspråket. Grunnen til reformene var å forene de to til ett samnorsk språk. Dette var en stor og dristig idé og fenget folket. Men det var fortsatt motstandere som så på riksmålet som bærer av den nasjonale litteraturen. Forslagene som ble foreslått og anbefalt i 1917-reformen, ble i 1938-reformen vedtatt og obligatoriske. Dette kan ses på som en fornorsking av riksmål og modernisering av landsmålet, som var et steg i retning samnorsk. Bakgrunnen for rettskrivningsreformen i 1938 var at reformene gjennom 20-åra var halvgjort arbeid. I 1934 satte Stortinget ned en nemnd som skulle forbedre en ny reform. Og i 1938 ble dette forslaget lagt fram og vedtatt av Stortinget på samme året, og de nye reglene kom i bruk. Kildene våre er Dag Gundersen, hentet fra Store norske leksikon, hvor det står om samnorsk. Også Dahl, Norsk språkdebatt og språkpolitikk, fra Grip teksten. Også radio nrk.no, hvor vi så på klipp fikk høre fra en forsker. Den siste vi brukte, av bokmålsrettskrivning på 1900-tallet av Einar Lundeby.